skytes. Vinner andre ball Bærum. Så kan det skytes. Gjør det. God redning fra Børsheim. Kvale. Og det er en kjempeball. Og det er en god redning også. Og Brann. Forrige gang de fikk en slik mulighet. Og da hadde Stan rett i mål. Ingen offside og scoring for Brann. God ball. Godt skudd. For en scoring av Bærum. Det er Brannstad som setter den. Thomas Dagseth på pasningen. Så er det en farlig ballmiss. Hagen. God redning av Løvseth her. God ball. Det kan skytes. Det gjør det. Åh, for en avslutning. 2-1 til Bærum. Og det er en kjempeskåring av lagets kaptein. Lekker tunnel av Kvinge. Tunnel nummer to. Tunnel nummer tre. Hattrick av tunneller. Og så er det Stakseth. Stakseth. Og blokkering. Og så har vi Myrmo på tur. Innlegget. Og så er det en svak avslutning. Stakseth vender opp. Kan spille Haaland. Velger å skyte. God redning. Innlegget. Haaland! Også rett i klippene. Det er en kjemperedning av Skretteberg. Her er Brannsdal. Skal han sette spikeren i kisten? Oh, yes, det gjør de! Kristoffer Sørensen. På bakre. Henningen. Og det er scoring. Det er scoring for Brann. 3-2. Tenner et lite håp. Et ørlite håp. Det er jagge meg Aron Jonsson igjen. Men det hjelper ikke. Dommer blåser av kampen. Og det ender 3-2 til Bærum på Varden Amfi.